heter Ida Caroline Nordgård, og jeg går første året på en mastergrad i musikkutøving med elbass som hovedinstrument. Nei, altså det er jo noen av oss studentene som er mye å fly rundt og spille overalt, og kanskje av og til litt dårlige studenter. Men det er kanskje også en gulrot med å gå på konserten, er at man får utøvd veldig mye. Det er masse studenter som er ute og spiller i byen og med artister og sånne ting. Og så blir det ganske sammensveiset miljø, og jeg føler at man bygger hverandre opp litt. Og så er det ikke denne prestige-konkurranse-greia, hvis du skjønner. Det er litt mer, så vi er i rytmisk linje, og alle sjanger er lov, og det er lov å mikse ting, og det er lov å spille sakte, og det er lov å spille fort, og det er liksom ikke noe sånn der. Ja, vi backer hverandre ganske opp her, synes jeg. I denne prosjektuka så skal vi spille konsert med Nils Petter Molvær. Det første jeg tenkte var yes, og det andre jeg tenkte var hjelp. Og så var det vel bare å granske liksom, hva er det? Altså sånn, man har jo lyttet mye, men nå skal jeg liksom lytte på det på en annen måte, for at nå skal jeg jo faktisk være med og spille det her. Så dette er også en sånn cue som vi kan, ikke sant? Altså, han spiller på, ligger på en A. Sånn, og så om at jeg... Så kommer du og... Det er ganske uvant å jobbe i så åpne former og mye improvisasjon. Man er liksom vant til som bassist å spille litt mer riff og groove og litt sånne ting. Men å liksom få det helt åpen strekk med improvisasjon, hvor man må bare ta ansvar og man må lytte på de andre og samspill og alt det her, er jo, altså det er alltid viktig uansett, men i hvert fall når man må ha store ører når man jobber på den måten. Jeg tenker liksom at man, hvis man vil det her godt nok, så må man bare være synlig. Man må vise, være ute og spille og være hyggelig og gjøre en bra jobb. Så får man jo jobba, har det vist seg.